Hei, hei! Nå skal jeg vise hvor enkelt det er å koble fra rullestolfronten på Diaz. Som første rullestoltandem på markedet uten frikobling av vire, kabler eller annet rør. Start med å sette på dobbeltstøtta. Løft bakhjulet litt rad. Spenn ut. Ta av parkbremsen når vi kobler fra frontpartiet. Opp med sikkerhetssplinten som sitter i hendelen. Åpne hendelen. Og ta tak her. Og koble fra. Så enkelt har vi frikoblet fronten fra sykkeldelen.